Hei, velkommen. Så i dag så blir det jo en slags lanseringsvideo på en måte, fordi at jeg har lansert, eller jeg lanserer på mandag, skincare-linje med Icon Beauty. Ja da, noen av dere har kanskje fått det med dere på Instagram, for det der jeg har lagt ut nyheten, eller la ut på torsdag. Det torsdag i dag, skjønner dere. I denne vloggen så tenkte jeg bare ta dere med på dagen min, og så skal jeg vise dere min skincare-rutine. Skincare-rutinen min med Icon Beauty-produktene. Det er liksom hovedtemaet i den her. Men jeg skal vlogge hele dag, og så blir det her bare en sånn lanseringsvideo-mys. Proppfullt av informasjon, alt dere trenger å vite om produktene mine, og bare kose dere med meg her i dag. Men nå trenger jeg å lage meg kaffe. Så, klokka er sånn rundt 10:30-tida, og jeg hadde tenkt å gjøre hudpleierutinen min. Ok, så jeg skal lansere skincare, eller jeg har lansert, eller det kommer på mandag i hvert fall, i alle Cubus-butikker, Vita, Lyko, iconbeauty.no, Cover Brands, og henne som er Ritz-butikker. Oh, this is so crazy! This is so crazy, I can't even explain it. Og se på det bildet av meg. Nå har jeg ikke mulighet til å vise dere alle produktene på en gang, men jeg skal gå igjennom dem. Og det her er det at det hovedsakelig er et vitamin C, vitamin C-produkter. Og Icon Beauty er vegansk og cruelty-free, så det trenger man ikke å lure på når jeg slipper nye produkter, for alle produktene jeg kommer til å slippe er vegan og cruelty-free. Og jeg har laget et par sånne Instagram-videoer som kommer til å komme på Instagram, hvor jeg har liksom filmet i studio, klippet og ordnet, ikke sant? Altså, greia er jo for det første at jeg har jo brukt de her produktene i over et år allerede. Og det har jo ikke dere visst. Så jeg kan begynne å gå gjennom da. Ok, så det første her jeg har er en cleanser. Og denne cleanseren er med å fjerne skitt og urenheter i huden. Og den er for alle, all skin types. Den ser i hvert fall sånn her ut. Det er en gel cleanser, som vil si at den er sånn her. Fy faen, alle produktene lukter så jævlig godt. Altså, unnskyld for banninga, men jeg vet ikke en annen måte å si det på. Det lukter så godt, det lukter friskt. Det lukter søtt, det lukter sånn apelsin, det lukter et eller annet sånt. Liksom, jeg greier ikke å forklare det, men det lukter så jævlig godt. Og den her kommer til å koste 149 kroner. Og den her er til daglig bruk, morgen og kveld bruker jeg den her hvertfall. Den er veldig fin, du blir ikke helt sånn tørr i huden etter å ha brukt den, som jeg liker. Så har vi Super Boost Serum, som ser sånn her ut. Så den her inneholder insentiv og konsentrert vitamin C, og den motvirker synligheten av rynker, fine linjer og misfarging. Så den her pleier jeg å bruke på morgenen egentlig, fordi jeg har et kveldsserum jeg bruker på kvelden. Men jeg bruker den her på morgenen. Den her koster 299 kroner. Det er litt prisforskjell, men you get it. Så jeg skal påføre den nå i hvert fall, fordi serum påfører man før fuktighetskrem og oi. Og alt sånt der. Jeg vet at, altså, hvis dere er smartere enn meg, så unngår dere å få pipetten i trynet. Den her også lukter kjempegodt. Alle produktene lukter likt. Åh, ut i rakkeren. Og alle disse her produktene er veldig sånn glødende. Du får en veldig fin glow i huden av alle produktene, altså. Jeg husker jeg spilte den der til Instagram, de videoene. Fy til rakkerne, jeg satt jo glinsa som en diskokule. Så vi kan gå rett over til natt og dag. Denne kan du bruke på kveld og morgen. Radiance. Det er så vanskelig å si det ordet. Radiance. Sorbet face cream, så det er en sorbet face cream. Og fy til rakkeren. Jeg elsker den her. Og liksom forpakningen på de her produktene er så sykt slik. Det er en glødende, fuktighetsgivende, frisk og fin og... Sånn... Sorbet-krem. Grunnen til at det kalles sorbet er på grunn av konsistensen. Se på den. Det er liksom sånn sorbet da. Og den her inneholder vitamin C, chiasmør. Og det liker vi, fordi jeg elsker hyaluronsyre. Det er liksom det som jeg synes er mest viktig i min hudpleierutine. For å få mye fukt. Og alle disse produktene er for alle hudtyper. Men den her koster også 299 kroner. Så jeg bare påfører den her på huden. Den her er sånn, den er veldig fuktighetsgivende. Den er sykt myk. Den sklir på huden som seriøst smør. Eller silke. Åh, fytti rakkeren, den er så god.
Og den gir masse fukt, samtidig som at den her legger seg ikke sånn feit og fettete på huden. Den her legger seg nesten litt mer sånn, jeg føler nesten at den kan gi en sånn blur-effekt. Vet ikke om den gjør det, det står ikke noe sted at den skal gjøre det, så det kan godt hende bare av meg. Men jeg elsker den her, og jeg skulle ønske dere kunne bare sitte og lukta på huden min, og det lukter så jævlig godt. Dere vet, altså, det beste jeg vet er nye hudprodukter. Altså, fy, det er det beste jeg vet. Neste. Dette er Illuminating Eye Contour Cream, som betyr at den kommer til å lysne opp under øyet. Den har sånne små sånne partikler som gjør at det blir sånn ginseng-effekt. Den inneholder selvfølgelig også vitamin C. Alle produktene er vitamin C. Og den har en sånn gel-tekstur. Den her kommer til å koste 199 kroner, og mamma er veldig... Hun har fått hele den hudpleie-serien her til jul, og hun er veldig opptatt av øyekrem, og hun synes at den her var veldig bra, så hun var sånn... Den her tror jeg kommer til å selge veldig bra. Den tror jeg folk kommer til å like, så jeg håper det. Fordi det er ikke bare en vanlig øyekrem. Oi. Og så anbefaler jeg dere å påføre med ringefingeren. Fordi den er ikke så like sterk. Den her er ikke som vanlige øyekremer som bare legger seg under. Den her lysner opp. Og det jeg liker med øyekrem er å dra den litt opp mot skinnbena og sånn her. For da kommer dere til å se at jeg får en sykt fin glow. Det ser nesten ut som at jeg har tatt på meg highlighter. Det er sykt mange som spør når jeg går uten sminke. Sånn, bruker du noen highlighter uten sminke? Hvor får du gløden fra? Øyekremen. Øyekrem. Jeg tar jo det under øya, drar det opp her. For en glow! Altså, se på glowen min. Det lysner opp så under øya, så jeg ser så mye mer våken ut. Øyekremen. Elsker den, 199 kroner. Og så må jeg bare si at Hennes & Mauritz har allerede begynt å selge disse her produktene. Men det lanserer i alle de andre butikkene på mandag. Så den offisielle lanseringsdatoen er mandag. Nå har vi en nattkrem da. Nattmaske, ikke nattkrem. Overnight Radiant Mask. Og den her har ikke en sorbet-følelse. Den her er mer gelé, som du ser. Lukter akkurat det samme da. Fy, de rakker den, og de lukter så jævlig! Det er en frisk gelmaske, som gir en sånn intensiv nattbehandling, hvis det går an å forklare det på den måten her. Med vitamin C og klargjørende og fornybare ingredienser, da, så det er veldig mye gode produkter i den krukka her. Og den her vil jeg anbefalt å bruke 3 ganger i uka. 3 ganger i uka, ikke noe mer enn det, eller ja, du bestemmer selv, men anbefalt 3 ganger i uka. Og den her kommer til å koste 349 kroner. Den kommer jeg ikke til å ta på nå, for nå er det morgen, men den bruker jeg på natta. Jeg bruker den der 3 ganger i uka, jeg er veldig fornøyd med den, for den blir ikke sånn feit og liksom sånn klissete. Den trekker inn, som ja, man kan føle at, ok, hvor ble fukten av, men den har seriøst bare lagt seg inn i huden din, og ikke lagt det sånn ekkelt fettete lag på utsida, så det er veldig deilig. Siste her er en face mist. Det er en anti-pollution face mist. Altså, fytti rakkeren de ordene her. Skulle nesten tro jeg hadde hatt vitnemål. Her er faktisk en face mist som beskytter mot forurensing og blått lys. Den beroliger også og frisker opp huden, så klart. Altså, det er jo... Og den kan også liksom perfeksjonere sminken og så sette sminken. For du vet, man bruker liksom sånn setting sprayer da, til sminken. Men den her er veldig fin å bruke før du sminker deg. Og etter du er ferdig å sminke deg, sånn at du liksom smelter inn alt. Og jeg bruker den her uansett. Jeg bruker den hele tiden. Og det jeg liker ekstra godt med akkurat den her, er det at den er liten og kjekk, så du... Får den med deg i veska di, i rumpetaska di, nesten i jakkelomma di. Den spruten her, se på den. Den er ikke sånn klissvått, klissvått, klissvått. Den er sånn perfekt mengde som bare sprayer deg pent. Det er sånn, ser du det? Sånn, perfekt spredning på sprayen. Og det legger seg ikke i sånn svære klatter i trynet. Det legger seg i sånn bitte små over hele ansiktet, og det elsker jeg. Denne koster også 199 kroner. Det er egentlig hudpleie-serien min. Oh my god. Jeg elsker det her. Se så fin huden min, den gløder. Og spesielt nå som det ikke er noe sol ute, nå som det er bare mørktid, så er det så bra for huden din å få inn litt vitamin C i huden. Så jeg håper at dere kanskje har lyst til å prøve noe av det jeg har kommet ut med da. Om det bare er én ting, om det er to, om det er hele serien, om det liksom kun er øyekremen, som jeg anbefaler til de grader. Altså, jeg anbefaler alt, men ja, disse produktene faller i smak. Jeg får jo spørsmål hele tiden om hva min skincare-rutin er, og jeg har ikke hatt mulighet til å lage noe særlig skincare-rutin før nå. Fordi det siste året så har jeg
brukt disse produktene her og jobbet med formulaen og liksom gitt tilbakemeldinger, og jeg har seriøst elsket det. Ja, i hvert fall jeg håper dere vil kjøpe produktene. Etter min smak så er det her veldig rimelige produkter. Jeg synes det er til en veldig fin pris. Det er ikke for dyrt, og det er ikke for billig heller. Jeg håper dere vil prøve ut produktene mine. Du får også kjøpt dem på alle nettsidene hvor butikkene er lanseres. Jeg kan skrive i infoboksen hvor alle produktene selges, men det er butikker som du alltid har gjort. Cubus, Vita, Lyko, Icon Beauty, Cover Brands, og så nå henne som Maurits. Vi bygger oss til å bli så stor. Jeg er så fornøyd. Så i hvert fall, nå skal jeg fortsette med dagen. Herregud, da var nyheten ute, dere. Altså, fikk de jakkerne jeg grua meg. Og gleder meg mest da, men grua meg fordi jeg har vært redd for hva dere skal si. Men jeg er veldig fornøyd med produktene i hvert fall. Vi har jo jobbet med det her i over et år. Nå må jeg slutte. Så jeg glemte å si det i sted. Men hvis dere har lyst til å vinne hele hudpleielinja mi, så er det bare å kommentere under Instagramen din, og så må du selvfølgelig være abonnert på kanalen min og Instagramen min. Så trekker jeg en vinner om cirka en uke, og så er det en som får lov til å stikke av med hele utpleielinja mi. Så det blir veldig gøy. Herregud, her kommer jeg igjen. Vent litt. Ja, nei, jeg kommer her igjen. Jeg trodde at dette skulle bli en vlogg fra dagen min i dag, men jeg fant ut når jeg begynte å redigere at videoen er allerede på over 10 minutter, så jeg ser bare ikke helt vitsen med å vlogge resten av dagen, for det er ikke noe spennende som kommer til å skje. Jeg skal nok bare på trening, og det er det. Men, som sagt, husk å delta på giveawayen, hvor jeg gir bort produktene mine. Jeg vet ikke hva annet jeg skal si. Jeg delte nettopp det her på Instagram, og fyttegrisen, dere er alt for snille. Jeg fortjener ikke alls, herregud, så mye kjærlighet. Så, jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen hvor jeg gikk gjennom the basics og det praktiske. Og så håper jeg at noen av dere i hvert fall har lyst til å prøve det og kjøpe det. Og ja, så da ses vi egentlig i min neste video. Tusen takk for at dere er dere, og I love you.